Jeg heter Frida. I videoen her skal jeg vise dere hvordan man kan programmere to microbits så at de kan sende emojis. Her er en liten demonstrasjon av hvordan det ferdige programmet fungerer. Når du skrur på microbiten, står det sender over skjermen. Det betyr at microbiten er i sendemodus. Da kan du bruke B-knappen til å bla gjennom emojis til du finner en du er fornøyd med. Nå har vi lastet av det samme programmet på en annen microbit, og vi vil at den skal være i mottakermodus. For å bytte modus kan vi trykke på A-knappen, da står det mottaker over skjermen. Hvis vi nå rister på senderbiten, vil den sende et radiosignal, og mottakerbrikken vil motta emojien vi valgte med senderbrikken. For å lage emoji-programmet trengs 5 rammer. Ved start, når knapp A trykkes, når knapp B trykkes, når ristes, og en ramme som introduseres i denne videoen, når radio mottar Received Number. Den finnes under pakken Radio i blokkeditoren. Helt i begynnelsen vil vi lage en variabel som husker på hvilket modus microbiten befinner seg i. Vi setter en variabel lik sender i starten av programmet, og scroller beskjeden sender over skjermen, etterfulgt av et smilefjes, for å vise at programmet er klart til å sende en beskjed. Når man trykker knappen A, vil vi at microbiten skal bytte verdien til modusvariabelen. Hvis modusvariabelen er sender, vil vi sette den til mottaker, og hvis den er mottaker, vil vi sette den til sender. I tillegg scroller vi en liten beskjed over skjermen når modusen er bytta, slik at man vet hvilken verdi modusvariabelen har når man kjører programmet på microbiten. Hvis vi trykker på knappen B, og hvis vi er i mottakermodus, vil vi bla gjennom emojis. Når vi trykker på knappen B, vil programmet gjøre det som står inn i denne her rammen. Hvis det i tillegg er sant at variabelen modus er satt lik sender, vil det som står inne i denne rammen her begynne å kjøre. Når du skal sende og motta emojis, skal vi gjøre triks og bruke en kode for hvilken emoji vi ønsker å sende. Jeg har valgt å la tallet 0 være en kode for smilefjes, tallet 1 er en kode for et hjerte, og tallet 2 kode for et surfjes. Jeg lar variabelen emoji ta vare på koden, og avhengig av hvilket tall den holder, får jeg ulike emojis til å vises på skjermen når du trykker på knappen B. Jeg vil at den første emojien som kommer opp skal være et smilefjes, så derfor setter jeg variabelen emoji til 0 for smilefjes i startrammen. I tillegg, når man trykker på knapp B, skal man endre på emoji-variabelen. Hvis den er 0, vil jeg sette den til 1. Hvis den er 1, setter den til 2. Og hvis den er 2, setter den tilbake til 0. Da vil man ende opp med å bla gjennom emojisene i rekkefølgen 0, 1, 2, som tilsvarer smilefjes, hjerte, surfjes. Alt dette skjer ekstremt raskt, så det kan lønne seg å sette inn en liten pause i slutten av blokka, slik at programmet ikke tror du har trykket flere ganger på knappen dersom du har holdt den inn litt lenger. Når du rister på microbiten, og også i modus sender, skjer det som er i denne rammen. Da vil vi at microbiten skal sende koden for emojien som er valgt, og vi bruker blokka radio send tall og setter inn variabelen emoji. Når radioen mottar et signal og er i modus mottaker, vil vi at den skal lese koden for de ulike emojis og vise riktig figur. Derfor kjører vi en viss test på den mottatte variabelen. Hvis den er lik 0, tegner vi et smilefjes. Er det mottatte tallet 1, tegner vi et hjerte. Og hvis det er lik 2, tegner vi et surfjes. Da er koden for send og motta emojispillet ferdig, og alt som gjenstår er å laste ned heksfila og føre den over til microbiten. Tusen takk for at du så på. Skriv gjerne i kommentarfeltet hvis du har noen spørsmål.